Det er med undring og beundring jeg står foran Y-blokken i dag. Dette mesterverket i vår arkitektur og kunsthistorie, som vi er så stolte av, tegnet av vår fremragende arkitekt Erling Viksjø. Undring over alle årene som er gått, og alle omveiene vi har tatt, og beundring over kampen fagfolk og mange andre har kjempet for at regjeringen i dag kan presentere nye, gode og bærekraftige planer på regjeringskvartalet med Y-blokken som en selvfølgelig del av helheten. Etter angrepet på Norge 22. juli ble det viktig å bevare Y-blokken for ettertiden. Bygningen overlevde terrorangrepet og har ingen strukturelle skader. Arbeiderpartiet, som jo var under angrep den dagen, og vi andre partier, ser det som maktpåliggende å ikke fjerne dette miljøet, som rommer en viktig del av vårt samfunns kollektive minne. Vi må aldri glemme. Det er mange som har påpekt den høye kvaliteten som preger Y-blokken. Slike bygg må man ta vare på og lære av. Regjeringen vil jobbe hardt for å gjenreise håndverksfagenes status. De helhetlige, utformede regjeringsbyggene står som inspirasjon for fremtidige generasjoner også i dette perspektivet. Y-blokken er utsmykket av Carl Nesjar og Pablo Picasso. Fiskerne og måken regnes som de fremste verk som kom ut, og det var 17 år lange samarbeid. Det kommer en tid hvor våre barn skal fylle plassen her, oppleve magien som ligger i dette uterommet, og besøke Y-blokken som et fredssenter. Her skal vi lære om etterkrigshistorien. Vi skal minnes hva som kan skje dersom vi ikke står samlet for fred, kjærlighet og demokrati.